Hei sann, velkommen tilbake til Biff og Chili. Endelig. Nok en vinter der at vi har vært mest opptatt med å bruke motoriserte dingser som det der, og lite ting som har skjedd i garasjen. Men i dag så tenkte jeg egentlig at nå må vi komme i gang. Altså minikompressor som du kan bruke for å få fylt luft i hjulet til en kompis eller til deg selv. Så nå har jeg en versjon fra Wish som fikk av Petteren en gang. De her får du ned til noen, ja, skal vi gjette oss det, rundt 350 kroner var det billigste. Med frakt, da, si 500 kroner får du den for. Og så har vi et lille sånn komboverktøy som er ganske mye større. En Nebo. Den er både booster, startbooster, men også kompressor. Og i dag så var tanken min at vi kunne teste kompressorkapasiteten på den versus kompressorkapasiteten på den. Den fra Nebo, den koster brått 2500, men da har du startboosteren med, da. Så hvis man legger sammen dette med en startbooster til en tusenlapp, så er det ikke så enormt stor forskjell på dem. Men av ren kompressorkapasitet så er det interessant å se om den som er en relativt rimelig produksjon, som jeg nå har hatt i litt over et år, hvordan måler den seg mot en superprodusent, eller en produsent som er kjent for kvalitetsprodukter. Så vi skal se litt nærmere på dem, og skal vi teste dem på duken her den står. Skal vi tappe ut av lufta, og skal vi se hvor mange fyllinger kan vi klare å få med hver av dem. Ok, så først en liten kikk på begge to. Først så ser vi jo at det er ganske stor forskjell på størrelsen på dem. Så den her er jo åpenbart lettere å pakke med seg, men hvis du begynner å sette det i sammenheng med at det her er både en startbooster og en kompressor, så skjønner du at hvis du skal ha med deg en liten startbooster i tillegg som fyller samme size, da, så er det så enormt stor forskjell på hva de tar av plass. Rent bortsett fra at den her må du jo pakke på ett sted samlet. Den her sammen med en startbooster vil jo kunne splitte opp og ha på ulike steder. Start opp, og så trykk på kompressorknappen, og så begynner den å jobbe. Samme er jo prinsippet her. Start den opp med et langt trykk på startknappen, eller power-knappen. Så melder den on, og da et kjapt trykk her. Så fyrer den i gang. Nå er begge er ladet opp 100%. Begge to har holder for å ha med seg da en slange for å koble på ventilen på dekket. Da begynner vi med den rimelige utgaven. Og på den her så er det ganske enkelt å bytte mellom trykknivåene. Det er, her er liksom 8 bar, rettelse 8 PSI, da er det en fotball, og så går det videre sånn via en sykkel, og så er det en motorsykkel der, og da går den på bar, så da sier vi 2 bar på en motorsykkel, greit, og trykker sånn. Nå ser dere, det begynner å bevege seg opp 0,3 der, den skal jo helt opp til 2. Ser vi batteriet begynner å gi seg allerede. Da kom den opp til 1,05 bar. Han var 100% oppladet, men den klarte ikke å fylle dekket 100%. Da. Det blir interessant å se om den andre, som er mye dyrere, har større kapasitet. Nå er dekket helt
helt tomt. Som vi snakket om i sted, den er jo relativt sett mye større. Så må vi vel sette hva vi skal ha den på da. Sett den på bar. Og til 2 bar akkurat. Rimelig enkel å jobbe med den skjermen her, veldig oversiktlig og fin. Nå sier den da at det er 0 bar i dekket. Da kjører vi. Og her ser vi at det begynner å fylle seg med en gang. Vi fikk respons på den tvert. Og det laver lyd. Der. Da har den fylt opp til, til 2 bar. Og den stoppet av seg selv, og batteriindikatoren står på 98%. Vi kan vel egentlig konkludere med at det er bedre kapasitet i den dyre versjonen, men vi tar allikevel å tappe ut av dekket en tur til. Og så prøver vi en gang til, så ser vi hvor langt ned på strømmen på den der kommer vi når vi har brukt den på 2 fyllinger da. Da setter vi den nok en gang på 2 bar. Og så starter vi den med å trykke på air en gang til. Hvis du liker TechTips-videoen vår, være seg Petterens anbefaling av verktøy med på tur, som jeg legger opp på her, eller om det er hvordan du plugger et dekk, eller hvordan du kan bruke en sånn kompressor, eller om du har bruk for det, eller om det er noe rundt noen mekanikk på sykler som man kan ønske seg, så ta gjerne og kommenter under. Der stoppet han igjen på 2 bar, og nå ned på 95%, så da brukte han fra 98 og ned til 95. Men den viser jo en enorm kapasitet på kompressorsiden. Når det gjelder startboost, så har jeg brukt den på det én gang, og det var for å starte en Volkswagen Caddy i 25 minusgrader, og der responderte den tvert. Så den har åpenbare kvaliteter, den her saken. Jeg skal benytte muligheten til å si at selv om jeg nevner navnet på produsenten her, så det er ingen sponsorat eller noe som har skjedd. Jeg måtte ha kjøpt inn for egne penger, og ingen kickbacks eller noe knyttet til det. Jeg ønsker å ha med deg en kompressor, så er jo den lille helt kurant, men da må du vite at den ikke hjelper deg i flere omganger. Den hjelper deg kun med en fylling opp til 1,5 bar, var det vi klarte i dag. Det kan jo være forskjell på objektene. Den store fra Nebo, den har jo veldig god kapasitet, det er ingen tvil om. Så det er egentlig slutningen på hele forsøket. Og hvis det er sånn at du likte videoen, så gir du oss en stor skitten tommel opp. Gå gjerne inn på kanalen på Biff & Chili, og se på flere videoer. Vi har både TechTips og turer her.